Tobias. Hej. Hej! Hej Benjamin. Hallå! Och så pappa. Benjamin kommer och spruta som bara det.
jeg fiske, så må du stoppe. Det gikk kjempebra, ikke sant? Ja. Ok. Der er mammaen min, hun er gul truse. Der er Tobias med chips. Der er pappa. Her er jeg. Pappa? Kan du holde til kameraet? Ja. Ok, nå skal vi gjøre forskjellige ting med vannet. Du skal holde under vann.
bunnen til vannet, eller? Ja, så får jeg å gjøre noe fjes, ok? Ok. Klar, ferdig.